Digital omstilling har stor betydning for forskning og høyere utdanning. Det påvirker fagområdene våre, metodeutvikling, samarbeidsformer og ikke minst hvilken kompetanse studentene våre trenger. Digital omstilling har også stor betydning for universitetene som organisasjoner, og vår evne til å møte de mulighetene og de utfordringene som den digitale utviklingen gir. Vi kan bli både smidigere og åpnere, og det trenger vi for å fortsatt lykkes å løse våre samfunnsoppdrag. Digital omstilling gir mange muligheter til sektoren. Det gjør at vi kan samarbeide mer sømløst og distribuert, og vi kan se mønstre og sammenhenger i store datasett. Vi kan gjøre kunnskap og kompetanse mer tilgjengelig og uavhengig av tid og rom. Med digital kompetanse integrert i våre fagområder, så blir vi også bedre rustet til å utøve den kritiske tenkningen overfor samfunnsutviklingen, som er en viktig del av våre samfunnsoppdrag. Digital omstilling er jo krevende, fordi vi skal arbeide med å gi videre en kompetanse som mange av våre ansatte mangler selv. Og en for teknokratisk tilnærming til den digitale omstillingen, det vil gjøre at vi bommer på målet. Vi kan ikke nøye oss med systemer og tekniske løsninger. Det vi må lykkes med er å integrere det digitale i måten vi arbeider med våre fag og med våre tjenester. De store utfordringene ligger derfor i kapasitet og kultur. Jeg oppfatter at det er mange som er litt skeptiske til dette, at vi skal ha en nasjonal handlingsplan for digital omstilling, og med god grunn. For det arbeidet som gjennomføring av strategien krever, det hviler i stor grad på institusjonene, og vi holder jo vår autonomi høyt. Og så er det også som har erfaring med ulike prosjekter som har vært gjennomført som fellesløsninger, at de har kanskje opplevd litt for lite transparent, litt for lite fokus på innføringer, og så kanskje har vi ikke kjent helt på oppsiden av samstyringen enda. Og handlingsplanen, tror jeg, må møte de her utfordringene med fokus på god avslutning av igangsatte prosjekter, og hvordan vi kan utnytte dem best mulig. Så min ambisjon for handlingsplanen det er at den skal kunne virke som en ressurs for institusjonene sine egne planer. At den skal kunne inspirere til samarbeid og deling. Den arbeidsgruppa som er oppnevnt for å utarbeide handlingsplanen, den består av utrolig mange flinke og fine folk. Det er forventet av oss at vi skal arbeide fram en plan som alle kan se sin rolle i, og at vi kan kjenne på den som vår på ulike måter. Og derfor er det veldig fint at vi har ulike bakgrunner og roller i de institusjonene som vi representerer. Vi har hatt en god oppstart, og vi har snakket oss fram til en felles forståelse av hvordan handlingsplanen må virke. Så nå må vi bare få til å oversette dette til handlingspunkter, og det skal vi nok greie.